Ja vel, Camilla. Da det en ny uke og ny episode. Du klar for dette? Ja. Forrige uke så snakket vi om hva som skjer hvis en bevisstløs og ikke puster normalt. Ja, hva skjer i kroppen? Hva skal jeg gjøre? Ja. Ja. Og i dag skal vi snakke om hjerte- og lungeredning. Som var et av tiltakene, eller som var tiltaket en skulle gjøre, hvis noen var bevisstløs og ikke pustet normalt. Det stemmer. Ja. Men før vi kommer så langt da, så håper vi jo at dere som hører på kan spre dette budskapet om podcasten vår. Fordi vi mener jo at dette er kjempeviktig i jungelen av andre podcaster der ute. Jeg skulle til å si, jeg mener at dette er kjempebra. Men ja, det er viktig. Først og fremst viktig. Det er viktig. Ja. Det er litt sånn som forsikring. Det er noe du må ha, men du håper du slipper å bruke. Men den dagen du trenger det, så er du så himla glad. Det er klart. Ja. Så følg oss. Trykk følg på Spotify. Like episodene våre. Slipp gjerne kommentarer. Og det samme, kommentarer er gøy. Kommentarer er gøy. Og ikke minst sosiale medier. Snapchat, der er vi ikke så veldig store enda, eller vi er ikke store noen plasser, men der er vi minst synlig per nå. Men der ønsker vi å gi ut mer innhold. Vi har Instagram, vi har TikTok, vi har Facebook, og vi er på YouTube. Og vi har penn og papir. Og penn og papir. Så alle episodene, de kommer jo ut på YouTube. Ja. Ja da. Men det er travelt. Det er veldig travelt. Det er travelt å oppdatere nok innhold på alle sosiale flatene. Og i tillegg så er vi jo i jobb, og har familie, og livet skjer hver dag. Klokka er bare plutselig 8 på kvelden. Hele tiden. Ja, det er han. Og det er mandag og fredag hele tiden. Det er jo helt sant. Så, men det er veldig gøy. Det er veldig gøy å lage podcast, og det er veldig gøy å lage klipp til sosiale medier. Fordi at jeg tenker at budskap er viktig. Og det er en fin arena å nå ut på. Ja. Hjerte- og lungeredning, det er jo praktisk. Det er det som heter hands on. Her må du virkelig jobbe. Så men det gjør seg dårlig på en podcast. Det gjør seg dårlig på en podcast. Ja. Så dette vil på en måte bli vist i større grad på YouTube, hvordan en skal gjøre det. Og TikTok og Instagram og Facebook. Alle plattformene, der vil vi på en måte legge ut litt gjerne klipp, hvordan en skal gjøre det i praksis. Og vi skal også snakke oss gjennom podcasten i dag på teknikk. Ja, på teknikk og viktige moment rundt, på en måte. Ja, på teknikken og... Ja, for selv om du bare hører podcasten, og hører om teknikken, og tenker og reflekterer, så er du mye bedre rustet enn hvis du ikke har tenkt på det i det hele tatt. Ja, selvfølgelig. Ja. Og da tenker jeg at vi må bare sette i gang, skal vi ikke det? Jo, men jeg tenker før vi går videre på teknikk og snakker oss gjennom teknikken, så tenker jeg at det er litt greit å forstå hvorfor vi skal utføre det. At vi kan ta en liten repetisjon eller en gjennomgang på hvorfor skal en drive hjerte- og lungeredning. Ja. I hva situasjoner skal en gjøre det? Og da er det vel på sin plass å fortelle det at hvis du hører episode 6 først, den som omhandler hvis noen er bevisstløs, og ikke puster normalt, på en måte hvor hjertestansen er et faktum. Hvis en hører den først, så gir det litt mer substans, litt mer grunnlag for det vi skal snakke om i dag. Ja, du har litt flere knagger på en måte henge det på. Det stemmer. Ja. Så repetisjon. Hvor skal vi begynne henne? Jeg tenker du kan begynne med indikasjonen, alt jeg på å si. Altså, hvorfor skal en gjøre hjerte- og lungeredning? På en måte. I hva situasjoner skal en gi hjerte- og lungeredning? Ja. Hjerte- og lungeredning, det er jo, der skal vi jo på en måte overta
hjertet og lungene sin funksjon når de slutter å virke. Og hva tegnene? Hvordan skal jeg kunne se at her det et menneske som trenger hjerte- og lungeredning? For her har på en måte hjertet sluttet å fungere som det skal. Ja. Det jo sånn at hvis hjertet slutter å slå, så stopper også pusten. Og hvis hjertet slutter å slå, så blir den også bevisstløs. Det litt sånn motoren som stopper da? Altså bilen stopper, motoren har stoppet. Stemmer. Ja. Så det du skal gjøre på, du skal se om vedkommende bevisst eller ikke. Det vil si, reagerer vedkommende på noen som helst form for tiltale eller risting. Det først en skal undersøke. Og så må man se om at vedkommende puster. Og da det å se om en kan få frigjøre luftveiene først. Og den letteste måten å gjøre det på, det å bøye hodet til den som har falt om, godt tilbake. Så legger en øret sitt ned til munnen, mens en ser på brystkassen. Da vil en lytte etter pust. En vil føle ånden til den personen i øret, parallelt som en ser på brystkassen, om den hever seg og senker seg. Og dette som jeg har snakket om tidligere, dette skal være en jevn rytme. Altså sånn som du har forklart før, som om noen sover. Det skal være rolig, jevne, fine bevegelser. Ja, helt rett, Camilla. Du skal se etter normal pust, og normal pust pust som går inn og ut jevnt. Akkurat som når noen sover. Ja, for da en kan ligge der, og de reagerer kanskje ikke på smertestimuli eller tilsnakk, eller at du tar og rister litt i det. Og så legger en seg ned for å kjenne etter pust, altså en ser og en lytter etter pust. Og så kan det komme noen sånne gisp, for det ikke nødvendigvis at det blir helt stille. Sant? At det går på en måte et skille der, at det ikke nødvendigvis at det blir stilt. Selv om kroppen sitt hjerte slutter å forsyne kroppen med blod på en god måte, at hjertet på en måte bare begynner å skjelve og ikke gir god sirkulasjon, så når det skjer, så vil kroppen kunne ha noen form for reflekser som kan se ut som man prøver å trekke pusten. Men det er på en måte kun muskelreflekser da, der det kan være en sånn Men det ikke noe pust, altså det ikke pust som funksjonell, som gir noe til kroppen. Det stemmer. Det vil si at det ingenting funksjonelt med disse gispene. Nei, for det vil være lettere kanskje hvis du tenker sånn, ja, han puster ikke i det hele tatt, det helt stille, så det så soleklart at du skal gjøre noe, men så blir en, som jeg har snakket om tidligere, og kanskje litt i tvil, når det kommer jo en bevegelse, eller det kommer en lyd, det kommer om noe som kan minne om pust. Men det ikke normal, funksjonell pust. Ja. Stemmer. Så hvis du bevisstløs og ikke puster normalt, da kan en begynne med hjerte-lungeredning. Ja. Enkelt og greit. Ja. Enkelt og greit. Enkelt og greit. Og det klart, det nok en terskel første gang. Men det vel, litt av målet vel også å senke litt den terskelen også, med en trygghet om, som i hvert fall jeg ble litt sånn, for den har jeg kjent på selv, ikke kanskje på jobb, fordi du har kolleger rundt deg, du har masse folk der, men hadde jeg kanskje stått i en sånn situasjon alene, så hadde jeg kanskje tenkt, oi, ja, det her jeg skal skride til verks nå, liksom. Og så da så senke terskelen for å vite at du gjør ikke noe feil. Du kan ikke gjøre mer skade. Så det bedre å bare begynne. Ja. Og så det her med varsling. Vi må varsle så tidlig som mulig. Og noe av det første 113 spør om, det personen våken og puster personen normalt. Hvis vedkommende da ikke våken og ikke puster normalt, så vil 113 si at da må du begynne gjenopplivning. Så selv om de på telefon med deg, som ikke ser denne som har falt om, hvis du bare besvarer de to spørsmålene, personen våken, og puster personen normalt, hvis du da svarer nei, da sier jeg at da må du starte gjenopplivning. Og det her vi skal gå, for hva gjenopplivning? Skjønner du? Altså, da tenker jeg at vi bare går igjennom
hva det de skal gjøre da? Hvis du har svart nei på de 2 spørsmålene, og du har varslet 113, og du får beskjed, men da skal du starte gjenopplivning. Hva gjør jeg da? Da skal du sørge for at kroppen til denne personen her får, eller hva skal jeg si, kommer i den stand at han får sirkulert blod og oksygen til hjernen. Så det vil si at du må hjelpe til å overta pumpefunksjonen. Og hjertet vårt, det ligger jo sånn cirka midt i brystet, pitte litt over på venstre siden. Så da skal du faktisk trykke på brystkassen. Ja, ok, og så begynner vi helt da, jeg håper å si helt på nullpunktet, for det jo ikke nødvendigvis sånn at alle disse personene som da blir bevisstløse og ikke har normalpust, dette om på gata, eller dette om på gulvet. De kan vel like godt sitte i en sofa, eller ligge i en seng, eller halvveis i en seng, eller på do, eller hvor som helst. Hvis jeg skal begynne å trykke på det brystet, så bør jeg vel kanskje gjøre et tiltak for at jeg skal ha god effekt da. Du må i hvert fall skaffe deg et hardt underlag. Et hardt underlag, det veldig ofte gulvet. Ja, så hvis jeg da har et menneske som sitter halvveis på do, eller som har dott om i sofaen, eller i senga si, så bør jeg få noe hardt, jevnt underlag under de da. Ja, og den letteste måten å gjøre det på, dra de ned på gulvet. Ja. Så enkelt som det. Og det kan gjerne virke litt sånn brutalt, å bare nappe tak i noen, og så dra de med deg på gulvet. Men hjertet har stoppet, så her har personen alt å tape på å ikke bli tatt ned på gulvet, og en har alt å vinne på å faktisk bare ta tak og dra vedkommende på gulvet. Ja, for alternativet faktisk veldig mye verre. Alternativet veldig mye verre. Det at vedkommende dør. Ja, absolutt. Ok, så da har jeg har kommet så langt. Jeg har fått de på et hardt underlag, for underlaget har noe å bety. Underlaget har noe å bety. Fordi du skal jo trykke brystkassen ned, fordi under brystbeinet, der ligger jo hjertet. Og for at du skal kunne klare å skvise blod fra hjertet ut i systemet, så må du faktisk trykke brystkassen et lite stykke ned. Og for at du skal få til det, så må du ha noe som holder igjen i bakkant, og det da gulvet. Så derfor kan du ikke trykke i en seng. Fordi da vil du bare bevege kroppen i senga, så der det på en måte fjøringer i madrassen som på en måte vil gi etter. Så der ligger du bare og dabber opp og ned. Jeg vil egentlig bare trykke de lenger ned i senga. Du vil bare trykke de ned i senga, og når du slipper, så går de opp igjen. Så derfor må du på en måte ha de ned på gulvet. Ja. Og ikke bare det, men du må sørge for at det plass til deg der som de ligger. Så det et bittelite toalett, så prøv å dra de litt lenger ut i en gang, sånn at det rom for deg selv. Ja, til å kunne stå. Til å kunne stå der. Og hvis du på en måte får hjelp av noen andre, så må det også være rom for de andre. Fordi det veldig lett å bare hoppe inn i situasjonen der som situasjonen Ja. Og det vil si at hvis du da på en måte klarer å tenke et steg lenger frem, at jeg må ha mer rom, jeg må ha mer plass rundt meg, jeg må skape meg arbeidsrom, og klarer å dra personen med deg, der det litt mer plass, så kan jeg i hvert fall sikre at det litt mer plass til å kunne jobbe rundt den som har fått hjertestans. Og her kommer vel inn det som jeg kaller for rammeverket vårt, som vi alltid snakker litt om, altså stopp, se, tenk og handle. At du stopper, du gjorde deg selv litt, for jeg tenker, dette en situasjon jeg har stått i noen ganger, og jeg blir aktivert hver eneste gang. Fordi jeg skjønner at det både haster, og det kan se litt voldsomt ut. Men da gjorde seg selv, ta seg et pust, stoppe. Og da se, sant? Hvor denne personen henne? Sitter han i en sofa? Ligger han i en seng? Altså sånn. Altså, da se. Hva har jeg rundt meg? Og da, at den da... Lag en liten plan på under tenkinga, at dette her i stua da, så flytt stuebordet før du drar vedkommende på gulvet. Altså bare dra stuebordet et stykke vekk, sånn at du får plass ned forbi sofaen. Ja.
det sånn som en må gjøre. Og for min del, i ambulansetjenesten, så noe av det første vi gjør når vi kommer frem, det å skape arbeidsrom. Fordi vi jobber heller aldri alene. Vi avhengig av flere folk rundt oss, og vi har med oss veldig masse utstyr, så vi trenger plass til flere folk og masse utstyr, så vi skaper masse arbeidsrom. Det noe av det første vi gjør. Egentlig uavhengig av tilstand, om det er sykdom eller skade eller hjertestans, så trenger vi en viss andel plass for oss å kunne jobbe. Så derfor rydder vi. Og det på en måte i den stopp, se, tenk og handle, at vi på en måte danner oss et arbeidsrom der. Ja, for det sant, som jeg ser også, ikke bare stupe inn i en situasjon. En tenker ofte at jeg skal bare få det mennesket ned på gulvet, men så kiler en seg da mellom et bord og en sofa. Altså, ta deg da sekunder det til å flytte bordet, skap deg et handlingsrom. Ja, og det noe som du vil ha igjen for siden. Så det sekundene det tar, det må du bare investere og gjøre. Ja. Ok, men da har vi kommet så langt. Vi har fått et hardt, solid, godt underlag, og vi har lagt litt rom rundt. Og så skal jeg begynne jobben med å trykke på dette brystet. Og da tenker jeg det fint, og så bare snakke gjennom. Hvor i alle dager plasserer jeg hendene mine? Jeg skal plassere hendene midt på brystkassen. Ja. Og det omtrent... Og hvordan finner jeg ut? Det er omtrent mellom brystvortene hos en mann. Og så må man bare tenke seg sånn cirka hvor det kan være hos en kvinne. Ja, for vi er jo anatomisk forskjellige, og i størrelse og høyde. Absolutt. Og i alt. Men sånn cirka midt på brystkassen, der som brystvortene hos en mann er. Ja. Og for å gjøre det enda enklere, både for å lokalisere, så er det fint å blotte brystet for klær. Altså ta av skjorter, åpne jakker, åpne genserer. Fordi da kommer den også tettere ned på for å få best mulig utnyttelse av kompresjonene. For har du en stor dunjakke på, så vil du på en måte også komprimere på dunjakka. Så derfor er det viktig å få hendene så tett på brystet som mulig. Og det vil igjen også forberede eller gjøre plass da, til å kunne klistre på sjokkelektroder når man kommer med hjertestarter. Så hvis en klarer å tenke litt fremover, og så avdekke brystkasse litt fortløpende, så er det veldig, veldig fint. Så hjelper det i hvert fall veldig godt på å finne ut hvor en skal trykke henne. Ja. Så da, midt på brystbeinet? Midt på brystbeinet, mellom brystvortene. Ja. Midt på. Ja, veldig bra. Og vi har jo tidligere snakket om at det er tungt arbeid. Hvordan bør jeg posisjonere meg for at jeg skal på en måte kunne trykke hardt nok over litt tid? Du bør komme så tett på brystkassen som mulig. Ja. Og da vil du gjerne flytte den armen som er nærmest deg ut på siden. Ja, rett ut, liksom? Rett ut, sånn at du kommer gjerne med lårene dine helt inn til brystkassen. Okay. Så bør du ha skuldrene dine over der du skal trykke, og ha strake armer. Så legger du den ene håndbakken på brystet der du skal trykke, så legger du den andre håndbakken oppå den første hånda di. Så har du strake armer, og så vil du på en måte bruke din egen vekt på overkroppen til å trykke ned. Og ikke bare da armene mine, altså kraft i armene, men jeg bruker egentlig hele overkroppen min. Ja, fordi at du har strake armer, at du låser liksom albueleddet strakt, og da er det på en måte din overkropp som er med på å trykke ned. Ja. Og det sier jo egentlig noe om at jeg skal jo trykke ganske så hardt. Jeg vet at litteraturen når vi lærer 5-6 centimeter ned, jeg satt med mine jordmorfingre i dag og tenkte hvor mye er 5-6 centimeter. Poenget er at folk ikke trenger å huske på det. Du skal vite at du skal trykke hardt ned. Ja, ingen har med seg målbånd. Nei, det er det jeg tenker. Og det er jo på en måte umulig å kunne måle en kompresjon når du treffer noen som faller om på gata. Så du må trykke hardt, og hardt nok. Ja, og hvordan vet jeg at jeg har trykt hardt nok? Du kjenner liksom at det stopper litt av seg selv. At jeg kommer ikke lenger, på et vis, eller? Ja. Du kan si det sånn. Fordi brystkassen vår, den er jo
litt elastisk når du trykker. Så det du setter deg inntil, strake armer, legger ene hånd opp på den andre, skuldrene rett over trykkstedet, og så lener du bare kraften ned. Og så kjenner du på en måte når du ikke kommer lenger. Så du skal trykke hardt og fort. Ja. Og jeg kan ikke gjøre noe skade. Jeg kan vel kanskje risikere at jeg brister noe ribbein, eller knekker noe ribbein. Du har jo en person som har falt om, som har et hjerte som ikke slår. Og hvis den ikke gjør noen ting, så utfallet garantert. Da dør vedkommende. Så det du gjør, det bare positivt. Hvis du brister et ribbein, hvis du knekker et ribbein på veien, så gjør det ingen verdens ting. Nei, som jeg sier så mange ganger, alternativet mye verre. Alternativet 100% mye verre. Nå har vi snakket om at vi skal trykke hardt, og jeg har vel kanskje fått en litt forståelse på at jeg skal trykke da, til jeg ikke kommer lenger ned. Men jeg skal også trykke med et visst tempo. Hvor fort skal jeg trykke? Og så er det tilbake til dette her med tid og mål. Og dette er jo vanskelig å vurdere når han er ute. Men jeg skal trykke over 100 ganger per minutt. Mellom 100, 110, 115 ganger per minutt. Og så kan jeg jo tenke hvor fort er det. Noen sier jo det at en kan synge sangen Staying Alive. Den har vel du testet i bilen når du sang i dag, og du sang som en smørsynger, så det... Den kan du synge sånn som dette her. Staying alive. Dette er veldig rolig tempo, som alt for sakte. Så her må en faktisk bare trene. Ta fram stoppeklokka, tell, og se hvor fort du klarer. Fordi det er noe som heter 32. Du skal trykke 30 ganger og blåse 2 ganger. Så hvis du skal trykke 30 ganger med en hastighet på 100 slag per minutt, så bruker du 18 sekunder. Og det har også sett med å time i bilen i dag. Dette har vi sett å time. Så det vil si at bare sett på stoppeklokka, og så teller du, så får du en viss idé om hvordan vi ligger an. For mye handler jo da om, altså nesten så som for oss når de spør, når vi måler centimeter, så det går litt på muskelminnet, og du kjenner. Og det blir jo litt sånn at hvis du trener, så får du også inn litt takt. Hvis du trener noen ganger da, med en stoppeklokka, og så har timer på 18 sekunder, og ser om du klarer 30, eller prøver å tune deg inn på den takten. Ja. Hvis vi skal være veldig vågal nå, så det omtrent sånn som dette her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, og så videre. Så det i et såpass godt tempo. Men om du trykker 99 ganger i minuttet, eller om du trykker 107 ganger i minuttet, så spiller ikke det så stor rolle. Men tanken altså å holde et visst tempo. Ja. Og så har du allerede sagt da at 32 et sånt tall som en skal huske litt på. Sant? Da det 30 kompresjoner og 2 innblåsninger. 30 brystkompresjoner, og 2 innblåsninger. Ja. Hva betyr det tallet, og hvorfor akkurat 32? Her det mye kloke mennesker som driver forsker på hvor god sirkulasjon klarer du å få med å trykke på en brystkasse. Og her har en gjennom historien på en måte prøvd forskjellige tall, forskjellige tallsammensetninger, men funnet ut at det å trykke 30 ganger, det gir best blodstrøm og oksygenering til hjernen. Etterfulgt da av 2 kjappinnblåsninger, før en så begynner på 30 trykk igjen. Ja, men jeg liker sånne forklaringer på hvorfor akkurat. Jeg tenker sånn, hvis en forstår hensikten, hvorfor akkurat en lander sånn, så blir det lettere på en måte å huske når en forstår årsaken bak. Ja. Sånn i hvert fall jeg skrudd. Ja, fordi hvis du tenker noen som har falt om da, det hjertet
ikke slår lenger, så det null sirkulasjon. Og hvis du verdens flinkeste å gi brystkompresjoner, sånn som dere kommer til å bli etter å ha trent, så klarer du å oppnå cirka 1/5 av en normal blodsirkulasjon. 20% av en normal blodsirkulasjon klarer du å gi med brystkompresjoner. Og du bruker så mange brystkompresjoner for å få opp den der for å få opp den der 1/5 av optimal blodsirkulasjon. Så derfor det viktig å holde den her over en liten periode. Så jeg vil si at mellom 10 og 12 brystkompresjoner, hvis en begynner på 0, så en omtrent oppe på det nivået som en skal være, med 20% av den optimale blodstrømmen. Så da har en faktisk en 17-18 gode kompresjoner som gir god oksygenering og god blodgjennomstrømning i kroppen. Så det på en måte derfor en har landet på 30. Og med en gang på en måte, du tar hendene dine vekk fra brystkassen, så vil på en måte dette her trykket dale litt og litt og litt og litt, så du må på en måte tilbake og hente deg inn igjen. Ja. Så hvis du ser for deg at du ute og ror i båt da, sånn, og båten sitter helt i ro, så tar du litt tid på å komme i gang, og så få rodd opp en god fart. Men når du på en måte oppe, har en god fart, en god drive, så det lite som skal til for oss, mindre skal til for oss å holde jevn fart. Men dess lenger på en måte du tar årene på vannet, dess mer vil på en måte farten avta. Og så må du jobbe enda litt for å komme i ting igjen. Stemme. Ja. Så det vil si at hvis du da trykker 30 ganger, tar 2 korte innblåsninger, og så begynner rett på kompresjoner igjen, så du nesten som hopper inn akkurat der du slapp. Ja. Så da har du et veldig lite dropp på en måte i den blodgjennomstrømningen. Så det kun til det beste for den som så uheldig og har fått en hjertestans. Ok, og så sier du noe med 2 innblåsninger, 2 korte innblåsninger. Det vel lett å tenke at det her skal en sikre oksygen, sant? Når jeg da gir innblåsninger, så tenker jeg at her skal det blåses på, fordi at jeg skal i hvert fall sikre at de får masse oksygen i seg. Men det vel ikke helt det som hensikten. Nei, jeg skjønner tanken. Ja. Du har lyst til å fylle ballongen, du. Ja, jeg har lyst til å fylle godt opp. Det skal ikke stå på meg i hvert fall. Nettopp. Ja. Ja. Det som en skal gjøre, en skal ta 2 korte innblåsninger, og en skal kun blåse fram til brystkassen hever seg. Hvorfor skal ikke jeg bare blåse på? Altså, full... Gi gass, jo. Ja. Når brystkassen hever seg, da har på en måte lungene fått det som de trenger. Alt annet du blåser utover det, det vil fortsette ned i magen. Og kan lage litt... Og det kan lage trøbbel på sikt. Ikke helt med en gang, men holder en på med langvarig gjenopplivning og blåser fra egne fulle lunger ned, så vil en på en måte se at magen til den som en komprimerer på og blåser på, den blir større og større. Og så det et par uheldige effekter der. Den ene at det større sjanse for at mageinnhold kan komme opp. Når du har en full mage med luft, så vil det på en måte blande seg med mageinnhold, så vil det kunne komme opp. Den andre, det at magen blir såpass stor som svær som en ballong, og den vil da på en måte trykke ned på den blodåra som fører blod tilbake igjen til hjertet. Fordi når vi trykker ned på brystet, så skviser vi blod ut i blodårene. Og så det en stor blodåre som ligger nede i magen og jobber seg oppover brystet opp til hjertet, som lett å klappe sammen. Den lett å trykke sammen, så har du en stor mage som presser på den, så hindrer det på en måte blod å komme tilbake igjen til hjertet. Og det akkurat det en trenger. En trenger masse blod tilbake til hjertet for å fylle det blodet med oksygen for at du skal gi oksygen videre til hjernen. Så en nødt til å sikre på en måte tilbakestrømmingen inn igjen i hjertet da, og klemmen av den
blodårer, så får han også da mindre tilbakestrømning av blod inn i hjertet. Ja. Så da blir ikke effekten av de trykkene som man gjør på brystet, for den har rett og slett ikke nok blod å på en måte trykke ut. Stemmer. Ja. For de der ute som har vært gravid en gang i tida, hatt stor mage og ligget på ryggen, så det litt samme effekten at barnet ligger og presser på den blodåra som fører blod tilbake igjen til hjertet, som gjør at de blir veldig svimmel og uvel. Og det de gjør da legger seg litt over på siden, så kommer blodstrømmen tilbake igjen. Jeg tenker vi skal ta et sånn her lite punkt på hvordan håndtere gravide med hjertestans. Det kan vi gjøre. Ja. Men blås kun til brystkassen hever seg. 2 korte innblåsninger, og som regel så tar ikke en innblåsning mer enn et sekund. Så et par sekunder gjort med innblåsningene. Så her det om å famle minst mulig i vekslingen mellom å trykke og bevege seg bort for å blåse. Og vi må jo si litt om teknikk på blåsing også. Ja. For det ikke bare enkelt. Det kanskje noe av det som vanskeligast. Ja, jeg synes vel kanskje da. Ja. Og så det jo, og da snakket vi vel litt noe om, altså sånn, skal en alltid gjøre munn-til-munn-metode, hvis det mye oppkast, hvis det skade, hvis det fremmede mennesker, en tenker at dette klarer jeg ikke å gjøre, fordi en har, altså, som du i ambulansen har utstyr med deg for å kunne ventilere, altså for å kunne gi innblåsninger, der du ivaretar egen sikkerhet. Og da har jeg tilgang til på jobb også. Men jeg går jo ikke rundt med dette i bukselommet, og da tenker jeg det ikke så mange som gjør heller. Skal en alltid gi innblåsninger? Som hovedregel så skal en alltid gjøre det. Men så det enkelte ganger der det vi kan bruke ordet strukturelle skader. Hvis du har en ansiktsskade i forbindelse med et fall etter du får hjertestans, hvor det blod og tenner og sånne ting, så gjør det uappetittlig. Hvis det for eksempel oppkast, hvis det så det bedre å fokusere på brystkompresjoner kontra det å bruke veldig mye tid på å vegre seg på å blåse. Så da det bare å begynne å trykke, for det det viktigste av alt. Det trykking. Det som jeg sa helt innledningsvis, et fremmedord, hands-on. Det betyr hender på brystkassen. Så gjøre det som hovedfokus. Og hvis en har kapasitet til å blåse, så det veldig fint. Og inngangen for å blåse, det jo sånn som vi gjør når vi sikrer frie luftveier. Det at vi bøyer hodet godt tilbake. Vi skal fjerne tunga fra luftrørsåpningen. Vi skal blåse inn munnen. Men hvis du bare blåser inn munnen, så vil lufta gå ut av nesen. Så du må klemme fra nesen til den som ligger der. Åpne munnen godt. Sørge for at lippene dine dekker godt over munnhullet. Og så blåser du mens du ser på brystkassen. Du blåser frem til den hever seg, og så flytter du munnen litt, så du får utpusten, og så gjør du det samme en gang til. Og i det du ferdig å blåse gang nummer 2, så går du rett tilbake igjen og begynner å trykke. Så liksom, jeg gir en innblåsning, og så fjerner jeg meg litt grann, sånn som du ser at den pusten får sluppe ut igjen. Jeg gir ikke bare puff, puff 2. Jeg liksom gir litt, ja. Du gir den en liten sjans til at den får slippe ut igjen. Ja. Og så det tilbake igjen til å trykke. Ja. Ja. Og så har jeg et spørsmål som jeg lurer på. Hvis du så heldig at du 2 da, og den ene da trykker på brystet, altså gir hjertekompresjoner, og den andre sitter da klar for å kunne gi innblåsning. Ikke da en grei løsning? Kan være? Det veldig fint. Ja. Skal en da det kjempetungt å komprimere. Da synes jeg selv. Men det jo viktig for den som sitter og skal gi innblåsningene å vite litt hvor vi i sløyfa, fordi at en får litt tunnelsyn på si oppgave. Og da har i hvert fall jeg lært at vi teller kanskje de 5 siste, de 3 siste, sant? At når du kom til 27, 28, 29, 30, for da skjønner den som skal gi innblåsningen at ok, nå skal jeg være klar. Eller hvordan?
Tenker du? For folk som trente, så det en veldig fin måte å gjøre det på. Men mest sannsynlig så kommer du aldri til å oppleve en hjertestans. Og kryss fingrene for det, og bank i bordet. Men hvis mot formodning du skal det, så må en gjøre det som lettest for seg selv, og det egentlig bare å telle. Alle? Tell alle. Da har du kontroll for deg selv. Men høyt? Tell det høyt. Jeg synes det så tungt. Du synes det tungt, ja. Altså, jeg skal bare komprimere og så snakke ut ordene. Ja. Og det er veldig lettvint for deg selv, fordi jeg teller jo inni meg. Ja, men den andre som skal blåse, da har ikke den kontroll på hvor langt du har kommet. Nei, derfor teller jeg de siste høyt. Ja, og da må du gjerne begynne å tenke på at nå skal jeg begynne å telle ditt siste høyt, og så kanskje jeg glemmer det. Så hvis du da på en måte, hvis du teller fra 1 til 30 høyt, så har du en ting å fokusere på, og det er å telle. Ja. Mens du komprimerer. Ja. For det er så mye ting som en ellers kan begynne å tenke på, og vurdere og føle på. Så hvis en da bare teller, så holder en på en måte hodet sitt opptatt med tall. At hjernen tar ikke av gårde og blir kjemperedd, fordi at jeg teller bare, jeg trykker og teller. Tall er ikke farligt. Nei. Og da gir deg selv også litt kontroll på hvor lenge har jeg igjen før jeg når 30. Ok. Ja, nei, men da teller alle da. Ja, så jeg synes det er veldig fint å telle høyt, alle sammen. Ja. Men den er grei. Jeg trener mer. Telling er veldig fint. Jo, men jeg tenker det er viktig da, som du sier også, sant? At hvis jeg bare tenker at nå trykker jeg og jeg trykker, så får ikke hjernen tid, så du sier, til å gå i alle skumle plasser som en kan tenke på når en står der. Det er en veldig håndfast og enkel og konkret oppgave. Det er å trykke og telle. Og så har den andre personen, som jeg også sa, mye bedre kontroll. Og den andre personen som da sitter og skal gi disse innblåsningene, skal da holde frie luftveier hele veien. Sånn som vi har snakket, hodet godt tilbake, så sørger for at den tunga ikke lager krøll. Trenger ikke det. Nei, for det var også mitt spørsmål. Skal de bare slippe opp mellom hver gang de gir innblåsninger, eller skal de holde? Så lenge en er klar til å blåse på 30, så kan jeg nesten gjøre hva han vil i mellomtida. Okay. Men det som er veldig greit, er at når du er ferdig med innblåsningen, så reiser du deg opp, strekker du ryggen en gang, og så bøyer du deg litt frem inn og er klar. Og når du på en måte er kommet, når makkeren da, eller den du står sammen med, er kommet til 20 for eksempel, så tar du hodet bakover, klemmer av nesen, og i det han sier 25, så er du på vei ned, og i det slaget 30, så kommer første innblåsning. Så kommer andre innblåsningen, og i det andre innblåsningen er gått, så begynner første kompresjon. 1, 2, 3, 4. Men en trenger da altså ikke sitte og holde? Nei, det trenger ikke gjøre. Og det er jo på en måte, det er jo fordelen med å telle høyt, er at den andre rekker også strekker seg opp litt og gjør seg klar og tar nytt grep. For da vet en hvor lang tid det tar. Og det tar jo bare på en måte, som jeg sa tidligere, 18 sekunder. Og det går veldig fort, de 18 sekunderne. Ja, det er kjempefort. Ja. Og så er det viktig, de to som står der, at de veksler. Ja, på å trykke og blåse. Ja, for vi har allerede snakket om at det er tungt. Det er veldig tungt. Ja, sant? Og når noe blir tungt, så blir en sliten, og da blir det automatisk kanskje ikke så god kvalitet som om en da bytter litt. Ja. Så den som da ikke trykker, den som blåser, det er veldig fint om den følger med på hastigheten og på tellinga til den andre. For da har han et inntrykk av hvor fort det går. Går det like fort enda? Er det like dypt enda? Og så må han være flink til å bytte. Og det er ikke noe sånn fornærmelse for at nå skal du overta for meg, liksom, tenker du at du gjør en bedre jobb? Altså det er for å opprettholde kvaliteten, fordi en er enig om at dette er tungt arbeid. Det er 100% tungt arbeid. Og dette her er noe som vi gjør hver eneste gang vi rykker ut på sånne hendelser, vi bytter på å trykke. Ja. Så det er ingen sånn ingen sure mine, altså det er ikke sånn så dårlig du gjør det prosjekt. Nei, ingen sure mine. Nei. Og hvis jeg ser at den som komprimerer begynner å komprimere saktere og ikke funnet så dypt, og så sier jeg bare at jeg tar over. Ja, for jeg tenker en får, som jeg har sett
sagt før også, en får litt tunnelsyn. En ser ikke seg selv kanskje så godt når en holder på, at det er lettere kanskje for den som står og gir innblåsningene, og så se at takten kanskje blir litt senere. En går ikke så djupt. Ja. Og når vi snakket jo om vi skal gå djupt, men det er også viktig at vi slipper opp. Vi skal ikke ta hendene vekk fra brystkassen mellom hver kompresjon, men vi må sørge for at når vi trykker ned, så slipper vi helt opp, sånn at brystkassen rekker å gå til sin opprinnelige stand igjen. Fordi at det er med på at hjertet får fylle seg mellom hver gang en trykker. Sånn at du får fylt opp, så du har noe å sende ut igjen. Ja. Du trykker ned, så går det blod fra venstre siden av hjertet ut i kroppen. Og så er det sånn at da er det høyre siden som tar imot på en måte returblodet og sender det innom lungene for å gi få ny oksygen og kvitte seg med avfallsstoffene. Så for at du skal få en god, effektiv blodforsyning, så må du trykke godt ned og slippe godt opp igjen. Men dette her skal vi demonstrere mer på videoer på sosiale medier og på YouTube. Altså det er bare til å følge oss på alle flater. Yes. Ok. Hvor lenge skal jeg holde på? Hvor lenge skal jeg stå her og jobbe på, tenker du? Du har jo allerede varslet. Så da skal du holde på til hjelp kommer. Ja. Og da er jo også ikke nødvendigvis at da går på 5 minutter. Jeg kan være på en hytte i skogen, eller på fjellet, eller hvor som helst. Altså jeg kan i prinsippet risikere å stå og holde på med dette i god stund. Da må du holde på så lenge du fysisk klarer. Ja. Når du er tom for muskeljus, når du er tom for krefter, når du er helt utslitt, når du holder på lenge, da har du ingenting mer å hente. Da har du på en måte gjort alt i din makt for at dette skal gå bra. Og det er jo sånn at det går ikke alltid bra. Nei, det går ikke alltid bra. Men det er jo noe med å vite at jeg har gjort alt jeg kunne. Og en blir jo møtt med forståelse for at har du stått der i en time og ventet på hjelp? Det er helt sant. Ja. Og så er mitt neste spørsmål, skal jeg alltid begynne? For en ting er, hvis den er der når situasjonen oppstår, sant? Det er det som blir en bevittnet hjertestans. Altså jeg ser at det mennesket faller om, jeg identifiserer at det er bevisstløst, reagerer ikke, har ikke normal pust. Jeg begynner hjerte-lungeredning, og jeg har varslet. Men det kan vel ikke så godt skje at jeg kommer over et menneske. Jeg vet ikke hva tid dette mennesket ble bevisstløst og sluttet å puste. Skal jeg da begynne? Varsler, starter. Ja. Og så er det lov å, i løpet av de første minuttene en holder på, samråd med 113, og gjøre seg opp en mening på hva er det vi egentlig står overfor. Og da kan de se, sant? Altså sånn som vi har snakket om også, at du kan ha de på video. De kan se. 113 kan en ha på video. Ja. De kan se det samme som jeg ser. Ja. Det er klart. Men grunnregelen er da at jeg skal begynne. Grunnregelen er at en skal begynne, og så skal en da i samråd med 113 på en måte finne ut om at det her, om en skal fortsette, eller om at dette her er, eller om en skal gi seg. Og her er det alt dette utifra hvor langt er en fra hjelp, hva situasjonen er du har kommet opp i. Så det er veldig mange faktorer da, som du som tilfeldig forbipasserende skal slippe å måtte ta stilling til. Ja, for det var mitt neste spørsmål. Dette er ikke noe jeg skal ta stilling til. Dette er noe jeg varsler om, og så blir veileder i og til. Og så er det jo selvfølgelig enkelte tilstander som ikke er forenlig med liv. Hvis en finner noen som en har en veldig sterk formening om at denne personen her er nok død, da er det faktisk lov å ringe 113 og si det. Jeg har kommet over en person som jeg tror er død. Og da vil jeg på en måte hjelpe deg på veien for å finne ut
om dette stemmer eller ikke. Ja. Og så det ingen som kan tvinge deg til noen ting som helst. Hvis du helt opplagt sikker på at denne personen død, så kan hverken 113 eller noen andre si at du nødt til å begynne med noen ting som helst. Fordi noen kan ha ligget lenge i terrenget. Det kan være at noen har falt og slått seg, og på en måte har skader som kanskje ikke forenlig med liv. Det kan være mennesker som har vært syk lenge, som en finner hjemme i en seng, for eksempel. Så det ikke alltid en skal begynne. Men her det heldigvis mulighet for å få god hjelp med 113, og spesielt med den videoløsningen. Så dette her har jeg selv vært med på mange ganger, hvor en ringer inn og finner noen som død, hvor en da velger å ikke starte gjenoppliving. Det også en helt vanlig del av livet. Det livssyklusen. Sånn det. Ja, og så har du snakket om noen tilstander, på en måte, sånn, så du sier at de har kanskje vært syk lenge, det er på en måte ikke helt forenlig og alle disse tingene. Men jeg har bare et spørsmål rundt dette med, nå har vi sagt sant, at kompresjonene viktige, og at den begynner 32. Men hvis det snakker om, altså spørsmål om drukning, eller spørsmål altså om kvelning, eller for eksempel en overdose, vil tiltakene være de samme? Kan begynne på samme måte? Utgangspunktet for de tilstandene som du har snakket nå, det jo det ikke det at hjertet sykt å stoppe, men det her det på en måte en oksygenmangel som da årsaken til at hjertet slutter å slå. Så da grunntanken at du skal gi 5 innblåsninger først, hvis en mistenker at personen har fått en hjertestans på grunn av oksygenmangel. At det var oksygenmangelen som utløste hjertestansen. Altså hjertet har rett og slett ikke fått nok oksygen til å kunne gjøre jobben sin av en ytre faktor da, som kvelning eller... Så hvis en da gjør 5 innblåsninger for å mette lungevevet med oksygen, så begynner en å trykke for å sirkulere dette her. Og så går han videre på 32. Og så går han videre på 32. Ja. Men hvis du mot formodning glemmer deg ut, hvis du ikke husker det, hvis alt går i stå, så gjør du heller ikke noe feil med å starte på 32. Nei. Det viktigste at den det viktigste at den starter. Ja. For det mye å tenke på når en ikke oppe i dette her til vanlig, eller hvis en kommer opp i det en gang i løpet av livet, så skal en plutselig begynne å tenke på, eller finne ut, det kvelning, det drukning, det sykdom i hjertet, hva det for noe? Så her må en bare være så enkel og pragmatisk at en begynner med det som en husker. Og hvis en klarer å ha kapasitet til å tenke at her kan jeg begynne med 5 innblåsninger, så det helt perfekt. Og hvis en husker at en skal begynne med 32, så det helt perfekt det også. Det viktigste å begynne. Bruke minst mulig tid på å tenke og gruble over hvor jeg skal begynne henne. Bare begynn. Ja. Bra. Og det vi skal snakke om i en annen episode, det jo hjertestarteren. Og det nevnte jeg litt i forrige episode også, at det som en gjør med å trykke og ha gode kompresjoner, det at en vedlikeholder den elektriske aktiviteten inn i hjertet, en forbereder hjertet på å kunne ta imot støt. For hovedregelen at hjertestans, den klarer en å, et stoppet hjerte, den klarer en å starte med en hjertestarter. Så det selvfølgelig noen unntak, hvor en kan gjøre det med rene brystkompresjoner også, men hovedregelen hjertestarter. Så derfor skal en på en måte holde på helt frem til hjelp kommer, hvor de profesjonelle, eller de som kommer til med hjertestarter, kan være med på å ta vurderingen om videre behandling, om hva type behandling det som ligger til grunn.
hva behandling det som best her. Og der vil på en måte uansett hjertestarteren gi beskjed om at en kan gi støt eller ikke. Men det skal vi mer tilbake igjen. Jeg tenker det fortjener en helt egen episode. En helt egen episode om det med bruk av hjertestarter. Ja, for jeg tenker det også sånn, som kanskje der terskelen der det smart å ta ned terskelen for å tørre å bruke. Tørre å hente, tørre å koble den på, tørre å være den som trykker på den knappen som sender det sjokket. Ja. Jeg tenker at det fortjener en egen episode. Ja. Absolutt. Oppsummering? Jeg har litt til spørsmål. Ja, fyr løs. Jeg råklar. Takk. Altså, hva vil du si til de som tenker at dette kommer ikke til å angå meg allikevel? Hva tenker du om det? Og det godt mulig at det stemmer. Det mellom 3 og 4 000 mennesker som får plutselig hjertestans ut forbi sykehus hvert år. Og det en bitte liten del av de menneskene som bor eller ferdes i landet her. Så sannsynligheten ganske liten. Jeg tror det noen som har gjort en beregning, dette her med en stor klype salt, at 5% av Norges befolkning vil oppleve en eller annen form for hjertestans i løpet av livet sitt. Det vil si at 5% vil være innbefattet i de som ser eller hjelper til med noen som faller om med en plutselig uventet hjertestans ut forbi sykehus. Så 5% det ikke veldig mange, men i løpet av livet. Men ta det med en klype salt da. Men det for veldig, veldig få. Og så det jo litt sånn å tenke at det skjer jo ikke oss, men det skjer alle andre. Derfor har folk et veldig avslappet forhold til det. Og det ser en jo når en underviser og holder kurs. Så har folk et veldig avslappet forhold til dette her med å trene og forberede seg til hjerte-lungeredning. Så de borte, de trykker litt, kanskje de blåser litt gjerne, og så det tilbake å snakke med kollegaene. Fordi at det gjerne så fjernt. Ja, kanskje det så fjernt, og kanskje det litt sånn, dette vil jeg ikke forholde meg helt til. Dette litt ekkelt, dette litt skummelt, og så blir det kanskje en litt sånn mekanisme at en bare tar litt avstand. Tenker at det ikke angår meg. Men plutselig så angår det faktisk deg. Og det som driten opp dette her da, det at de aller fleste hjertestansene skjer hjemme. Ja, så da vil og det jo det som da vil det jo skje med noen du bryr deg om. Majoriteten av hjertestans, de skjer jo hjemme. Så det betyr jo at dette her med noen som en glad i. Og så det en del av hjertestanser som skjer på arbeidsplassen, men også noen en kjenner godt. Så da det på en måte et alvor i det da. Ja, du har jo da blir det ikke lenger bare et fremmed menneske som du ikke har noe forhold til. Da blir det en venn, en partner, en mor, en far, en kollega, personell i barnehage. Altså hvem som helst som du kanskje har et litt tettere, og du vil jo vite. Du vil vite at du kan hjelpe. Du var det mennesket som bidrog. Og for da om ikke det går vel, så vet du i hvert fall. Det ikke alltid som du sier at det går vel, men du vet i hvert fall at du har gjort en innsats. Du har gjort alt som stod i din makt, basert på den treningen du har lagt ned. Og jeg sa i en tidligere episode at når på en måte krisen et faktum, så får ikke du uante krefter, men du detter tilbake på ditt eget treningsgrunnlag. Ja, jeg får ikke noe revolusjonerende ny kunnskap inn i hodet. Jeg gjør det jeg har trent på. Jeg god på det jeg har trent på. Så hvis en trener hjerte-lungeredning en gang i året, så det som ditt treningsgrunnlag. For da var mitt neste spørsmål. Hvordan kan jeg enkelt holde den kunnskapen som vi formidler nå? Hvordan kan jeg holde den ved like? Det ikke nødvendigvis at
svømmeklubben jeg medlem i, eller treningslaget, eller hvem som helst holder noe organisert kurs, eller at jeg får det på arbeidsplassen min. Altså, hvordan skal jeg kunne klare med et sånn lite minimum av egeninnsats å holde denne kunnskapen, denne ferdigheten ved like? For det er jo rett og slett en ferdighet også. Det er ikke bare en kunnskap, det er en ferdighet også. Det er en ferdighet, og her må man trene. En må lage seg et scenario, en må lage seg en hendelse som en skal spille ut, og så må en bare trene på det hjemme. Og så er det sånn at alle trenger ikke disse dukkene som du trykker og blåser på. Det går an å trene teknikken på en litt annen måte. Akkurat det skal være en, som de kaller en cliffhanger. Okay. Den må en inn og se på sosiale medier, hvordan en gjør. For det finnes muligheter å trene og dra seg gjennom en oppdiktet hendelse som gjør at du blir forberedt. For eksempel hjemme, eller på arbeidsplassen, eller i barnehagen. Med minimalt utstyr. Med minimalt utstyr. Ja. Du trenger et par hender og deg selv, og så er mye gjort. Men det er jo bra. Det er bra. Ja, for jeg tenker det er en ferdighet som en må trene på. En må trene på det. En må ha kunnskap på hvordan og hvorfor, men det er også en ferdighet en må trene på. Det er det. Ja. For min del så trener jeg flere ganger i året på jobb. Og hver gang jeg holder kurs, så er jeg jo også innom å trykke og vise og demonstrere. Så mange ganger hvert eneste år så er jeg borti og jobber med stoffet og trener på dukkene og på en måte alt som hører med. Så det gjør jo på meg til å være ganske rustet til å komme ut i disse situasjonene. I tillegg til å løse ekte hendelser og all på en måte den erfaringen jeg har med meg fra før av. Så bygger en på en måte en erfaringsbank. Og for de som ikke jobber med dette her, de på en måte må jo bygge sin egen erfaringsbank med den treningen som en selv legger ned. Så forhåpentligvis kommer en aldri til å dumpe bort i det, men skulle en mot formodning være så uheldig å dumpe bort i det, så må en i hvert fall være forberedt. Og da har en lyst til å være det mennesket som tok et steg fram og bidrog. Ja. Og så kan jeg, for det er det du har lyst til å være. Absolutt. Og så kan jeg tenke på hvorfor skal en legge så mye fokus og snakke om noe som skjer så få mennesker. Det er jo fordi at den personen som faller om, den har alt å tape på at folk rundt ikke gjør noen ting. Men den har absolutt alt å vinne på at noen gjør noe. Ja, og den personen er noen sin verdens beste, for da man ikke er på en måte din nærmeste, eller et menneske du kjenner en gang, så er noen sitt verdens beste menneske. Ja. Så det handler om å dra ut og gjøre det aller beste en kan for den personen som er så uheldig og har falt om. Ja. Og det gjelder egentlig uansett hvilken førstehjelpssituasjon en kommer opp i, så skal en alltid gjøre det aller beste. For som du sier, det er noen sin verdens beste. Og så har du jo lyst til at noen, den dagen jeg eventuelt er den som detter om, eller som blir skadet, så har jo jeg lyst til at noen skal ta det steget for meg. Det er det mennesket. Absolutt. Ja. Og da må en trene. Da må en trene. Ja. Du kan trene med oss. Vi skal ta dere gjennom. Vi skal ta dere gjennom. På gøye treningsvideoer. Det skal vi absolutt. Har du flere spørsmål? Nei. Skal vi ta en oppsummering da? Da kan du ta en oppsummering. Jeg skal ta en oppsummering. Ja. Hjerte- og lungeredning. Forsikre deg om at personen er bevisstløs og ikke puster normalt. Og da går en bort, tar tak, rister, roper hei, hallo, er du våken? Bøy hodet godt tilbake, legge øret ditt ned til munnen, mens du ser på brystkassen for å høre etter pust, føle etter pust, og se om brystkassen hever seg eller ikke. Dersom vedkommende da
ikke puster normalt, og bevisstløs, så skal en begynne hjerte- og lungeredning. En skal også varsle. 113, sett på høyttaler, avdekk brystkassen, still deg godt inn til brystkassen, strake armer, rett på brystkassen mellom brystvortene, trykk ned 30 ganger, hardt og fort, og så tar en 2 innblåsninger. Og det fortsetter med helt frem til hjelpen kommer. Trykk godt ned, slipp helt opp, tell høyt. Jeg må ha en oppsummering også, jeg også. Ja. For du har snakket om store mager, og du har snakket om at en kanskje blåser, og så får de luft i magen, og så blir magen stor, og så vil han da trykke på blodåret, som gjør at en får litt, kan få mindre blod tilbake til hjertet. Og jeg kan ikke være jordmor og sitte her og si at ikke det er en liten ting en skal tenke på hvis en har en gravid, med en synlig gravid mage. En skal ikke gå rundt og tenke, er hun gravid? Har en synlig gravid mage, så må en tenke på akkurat det prinsippet hos de gravide som dette om en hjertestans. Fordi den livmora, den begynt å vokse såpass mye at han vil trykke på den blodåren. Så hvis du legger rett på rygg for å gi hjertekompresjoner på et hardt underlag, så vil livmora med et foster inni, den vil trykke på den blodåren. Sånn at den får mindre blod tilbake til hjertet, og derfor også mindre blod, og sender ut igjen. Og det en da skal gjøre, at den nå sier jeg sideforskyve, men at det en så heldig at den et menneske til, at den 2 stykker, så tar en tak i den gravide magen, og så skyver den mot venstre siden. Eventuelt så kan en ta en jakke eller en liten pute og legge innunder, sånn at den tilter den gravide bitte litt over mot venstre. For da avlaster en da trykket, og så sørger en for at en får godt blodvolum tilbake til hjertet, og ergo da bedre effekt av kompresjonene. For i den situasjonen så har en faktisk 2 pasienter. Og det fosteret som ligger i den magen, det helt avhengig av mors sirkulasjon. Og da må en optimalisere. Og i tillegg til det, så har de gravide allerede litt større oksygenbehov, fordi de har både større blodvolum i utgangspunktet, og stoffskiftet alt i kroppen litt tyngre. De krever litt mer, som de vil da raskere kunne få altså, effekt av for lite oksygen. Det vil gå litt raskere på deg. Så viktig, tenk at de må pitte litt over på siden, og aller helst la de ligge flatt på ryggen og skyve magen litt grann mot venstre. Da avlaster den da trykket. Nå har jeg vært bra jordmor. Jeg kan ikke sitte og se at ikke det en forskjell. Jeg må tenke på det også. Det var veldig fint. Ja. Og det ikke sånn at en skal tenke på at oi, hun gravid, hun gravid, hun gravid. Men hvis en ser en synlig stor mage, så skyver en den mot venstre. Ja. Takk. Så hvis vi skal ta rammeverket vårt da, ja. Som stopp, se, tenk og handle, når en kommer opp i en situasjon hvor en finner noen som tilsynelatende livløs, så skal en stoppe opp, trekke pusten godt for å komme litt ut av sin egen stressreaksjon, sin egen alarmreaksjon. Så man se rundt seg, hva det vi har foran oss. Vi skal se på bevissthet, vi skal se på pust, vi skal tenke, vi skal prøve å tenke, dette her en hjertestans som en form for oksygenmangel, eller det kall det en ordinær hjertestans? Og så basert på det, så skal en handle. Enten starte med innblåsninger, 5 innblåsninger, hvis det snakker om oksygenmangel som forårsaker hjertestansen, eller så trykker en bare 30 ganger og blåser 2. Og husk å ringe. Og det som jeg synes er viktig, som du sa også, altså skap arbeidsrom for deg selv. For det underlaget, altså ta de sekundene det tar å få det mennesket ned på gulvet, med godt med rom rundt seg. Ja.
Og så må dere trene. Tren med oss. Tren med oss. Ja. Og da oppsummerer vi med å si at følg oss. Lik, del på alle flater som ja, dere kommer over. I hvert fall denne episoden her, men i hvert fall de videoene som kommer nå, fordi det vil være en praktisk, alt som jeg på en måte har forklart med ord vil bli vist med videoklipp. Ja. Steg for steg. Og så hjelper det oss å nå ut til flere. Ja. Med å gi en kommentar til et spørsmål på sosiale medier, om det er på TikTok eller på Instagram, eller hvor som helst i hvert fall. Bare være engasjert. Ja, meld inn. Meld deg på. Skriv brev. Ja, men hvis det er et tema, jeg kjenner, dette er et viktig tema for meg å snakke om. Og så tenker jeg, da sitter noen der ute som har et eller annet tema, en situasjon de har stått i, et tema, en situasjon de har opplevd, eller som de lurer på. Ja, men så send det til meg da, så jeg kan få snakket om det. Altså, som jeg kan snakke om det. Ja, for førstehjelp er bredt. Det har vi snakket også om før. Det er masse, det er ikke bare disse voldsomme tingene, men det er masse. Ja. Det er veldig mye. Takk, nå ble jeg engasjert. Nå ble du engasjert. Nå må vi runde av. Tusen takk for du hørte på hele episoden. Ja. Vi gleder oss til neste episode allerede. Da tror jeg vi bare sier tusen takk for i dag. Kjekt at du hører på podcasten Hva gjør vi nå? Ha det bra!